Hvordan skal du få avkastning i et lavrenteregime? Jeg har med meg porteføljeforvalter Thomas Nordbø Middleton. Og Thomas, hvorfor er Skagen Kredit et godt supplement til de som ønsker litt bedre avkastning? Ja, Skagen Kredit er et obligasjonsfond, og en obligasjon er, vil si, at du låner ut pengene dine til et selskap for en gitt periode. Og da får du jo renter underveis, samtidig som kursen, altså verdien på obligasjonen, kan stige eller minske litt i verdi, litt etter utviklingen av selskapet. Så vi liker å si at det er en mellomting mellom å ha penger i banken og ha penger i aksjemarkedet. Og hva er egentlig problemet med lave renter? Jeg som har boliggjeld synes at det egentlig er en fin ting. Ja, det er jo sånn at vi har inflasjon i Norge, altså prisstigning, som da gjør at med dagens renter på innskudd i bank, så har du en negativ kjøpekraftsutvikling. Det vil si at pengene dine synker litt i verdi. Så hvis du ønsker å ivareta pengenes verdi, så er du nødt til å risikoutsette dem, som vi sier. Altså, du må investere dem i markedet, og da er du nødt til å ta litt risiko. Og ved å for eksempel da, investere i Skagen Kredit, så tar du litt risiko. Ja, vi ønsker å tilby et produkt som gir deg positiv avkastning, men med en moderat risiko. Gjerne, vi sier at du minimum har 2 års sparehorisont, for det svinger litt her også. Men over tid så gir det en god positiv avkastning. Og hva er det som er så spesielt med Skagen Kredit? Ja, Skagen Kredit er som Skagens andre fond, at vi har et globalt mandat. Vi ønsker ikke å sette restriksjoner på oss selv, at man bare skal være for eksempel i Norge. Det gir oss en mulighet til å spre risikoen mer, og det er gunstig. Har vi flere ben å stå på, flere sektorer, flere land, for å motstå store markedsendringer. Hvis man da ønsker avkastning i dag, ja, så må man ta litt mer risiko. Ja, det er jo sånn at det er ikke noe gratis lunsj i finansmarkedet som i noen andre steder. Og da må du altså risikoutsette, investere pengene dine. Og tar du høy risiko, så kan du forvente å få høy avkastning, men da svinger det mer, som for eksempel et aksjefond. Et obligasjonsfond så svinger det mindre, og så får du litt mindre avkastning, men du får fortsatt en positiv avkastning, som ikke er så lett å oppnå i bankinnskudd per i dag. Og hvis du nå sitter og lurer på om Skagen Kredit er noe for deg, så foreslår jeg at du tar kontakt med oss, så hjelper vi deg. Takk for at du så på.